shouldn't only wait to film until we reach the climax. In about 10 minutes, then no climax, please. Hey, pussy. I'm not a pussy. Nice tan. It's a shame I filmed black and white. Thank you.
ja. Du skulle kanskje prøve å komme på onsdag. Ja, takk. Men så kan vi bygge det opp til, kanskje vi kan ta det andre løsninger da. Så vi lager det.